velkommen tilbake til Andreas pappa. Hallo. I dag er det 14. desember, og i dag har vi mye forskjellig på programmet, så vi får bare komme oss i gang. Du har jo en pose med noe spennende oppi. Det har jeg. Ja. Og det jeg har oppi er rett og slett toxic waste. Står det her at, at du ikke får ta mer enn én gang igjen, som kan da lage en irritasjon i munnen. Ok. Så med, de med veldig sensitiv munn, rett og slett, bør ikke spise sånn. Er det her litt sånn chili-smaking? Litt samme greie? Er det så sterkt? Ja, bare at det ikke er sterkt, at det er liksom surt, sånn skikkelig. Ok, litt samme greie. Ja. Vi har jo tatt sånn, vi har jo spist chili før vi, så det er jo... Det var første gang jeg smakte chili, eller du? Sånn, men vi er i livet, heldigvis, og vi tålte det. Ok, skal vi gå i gang? Ja. Ja. Disse koppene her, spytte kommer. Hvis vi trenger å spytte ut, så har vi egne kopper med, altså. Ok, hvem skal begynne med å trekke da? Jeg kan begynne. Ok. Bare pikke. Jeg har valgt en som heter skal vi se, Blue Raspberry. Ja, men da får vi. Den er sur. Ok. Han er i hvert fall litt sånn gammelrosa i fargen. Nei! Fikk du en sterk igjen? Nei! Black Cherry! Ok. Åh, det er den sterkeste. Ok. Er den sureste? Da får vi se. Okay. Er du klar? Skal vi gjøre det samtidig? Så snakker vi mens vi spiser disse. Det skal vi. Vi snakker om... Ja, ting er det. To veldig sure her. Mm-hmm. Jeg har testet disse før nå. Da. Så, jeg er klar. Legger på hverandre. Skål. 1, 2, 3. Det var for lenge til om at det er ganske sur. Det er helt greit. Ja. Fytt i gata. Men du har en bok liggende foran deg. Den bok du holder på med nå. Det er jo i serien Gutta i trehuset. Har du lest alle de bøkene? Alle. Anbefaler du? Den her er veldig lett å lese, for den leste jeg på 2 dager. Yes. Og det handler om Andy og en til. Terry. Andy og Terry. Og den har rett og slett da 381 sider. Det er på 2 dager. De begynte med trehuset som var 13 etasjer. Og nå er det blitt. Hvor mange er det på halvtiden? 78 etasjer. Hva andre bøker du leser da? Du leser en som heter Tom Gates. Det er bra bøker. Og så leser du jo Pingles dagbok, sant? Er det like gøy å gjøre sammen? Ja. Det ser kanskje ut som jeg tar det helt med ro, men jeg gråter faktisk litt. Er det surt? Okay. Jeg har gråtet at du føler det som. Nå mye av det sure gått vekk nå, det er egentlig bare sånn drops igjen. Men, jeg er fortsatt sur, jeg. Jeg kjenner her. Det begynner å komme seg. Men jeg kan fortelle om at jeg har vært på foreldrefest i dag, der alle på skolen opptrådde, Andreas opptrådde, og du har en lillebror som heter Kasper, han er 6 år, snart 7 år. Han er ikke med på denne kanalen, men han har opptrådde, og sang og koset seg og vært her, og veldig, veldig flink. Du var veldig flink, du danset og du sang og alt det. Og klappet til det. Ja, i går så lovte vi at vi, skulle vise litt film. Men det var ikke så lett å få til det, skjønner du, for det var masse folk der. Og du har jo også en lillesøster, som er 2 år, som jeg måtte ha på fanget. Og med masse folk, og en litt sånn... Som du har klappet veldig mye. Ja, en lillesøster på fanget. Det er ikke så lett å filme, men jeg kan love at det var veldig, veldig bra. Så det har vært en fin dag. Kanskje vi filmer det til neste år? Ja, det får vi se. Du, jeg synes ikke den her... nå er jeg liksom ferdig med det sure da, men det var ikke så ille, så jeg hadde trodd at det skulle være. Jeg har en bitte liten sure, ja. Jeg synes det var noe liksom godt. Så nå er vi egentlig ferdig. Kan vi ta noe sterkere neste gang? Skal vi ta en chili i kjellet? Men så du kan ta en til, altså? Nei takk, jeg har ikke lyst på meg. Jeg tror vi bare sier det sånn. Skal vi ta litt? Vi snakker ikke i morgen. Jeg tror jeg var litt høyt der. Ikke glemme. Ikke glem å trykke like og abonner hvis du ikke har gjort det. Så snakkes vi neste gang. Ha det. Ha det. Jeg anbefaler toxic waste. Hvis du ikke er sensitiv i munnen. Ha det. Ha det.